likten fremfor alt. Tror du vi har laget nok muffins til sommerfestival, mamma? Du kunne mettet alle i hele vennebyen med den haugen der. Kom igjen, Morten. Vi vasker hendene, så tar vi med kurven til sentrum. Haha! Overraskelse! Eller ikke så overraskende. Hvor er alle sammen? Morten! Mia! De har glemt muffinsene sine. Nå må jeg finne Morten og Mia, så syns de at jeg er den besteste, mest hjelpsomme, vennligste vennen i den hele... Det ser ut til å bli en travel dag. Ferie eller ikke ferie? Ja, vi har allerede hatt to forskjellige utrykninger fra brannstasjonen i dag. Fortsetter det sånn, går vi kanskje glipp av fyrverkeriet i kveld? Åh, det ville være synd om vi ikke fikk med oss fyrverkeriet. Plikten fremfor alt, sant? Plikten fremfor alt, Baltus! Hvor er kurven blitt av? Har du tatt muffinsene, mamma? Nei, kanskje pappa tok dem? Han har ikke sagt noe til oss. Kanskje han bare ville spare dere bryet med å bære dem? Kom igjen, Morten. Vi går og finner pappa. Og muffinsene også. Det er mitt ansvar å passe på kinaputtene til i kveldspark. Jeg har de her i ryggsekken, og det er kjempeviktig at jeg ikke slipper den å syne. Du har hendene fulle, ser jeg. Ape! Dette er en forferdelig tung kurv! Og den er ikke engang min! Morten og Mia glemte den i kaféen. De er de mest glemsomste jeg vet om, skjønner! Ta det med ro, Jumpy. Jeg skal se etter Morten og Mia. Takk, Apa. Du er i hvert fall veldig snill. Og spark også! Hvis ikke du har muffinskurven, pappa, hvem har den da? Beklager, Mia. Jeg aner ikke. De sto på disken i kaféen. Hvem kan ha tatt den, da? Hvis dere ser etter en kurv, så vet jeg hvor den er. Vet du? Jumpy har den. Jumpy? Hvor er han da? Følg meg! Ikke så fort, Apa! Har du husket å feste sykkelhjelmen til Jumpy, Elfie? Ingen må bli skadet her. Alt i orden, Barney. Jeg har sjekket. Har jeg noen gang fortalt deg at når jeg blir stor, skal jeg bli den besteste brandmannen? Og politimannen? Og ambulansesjåføren og... En dag så må du velge hva for en av redningstjenestene du ønsker å jobbe i. Forstår du, Jumpy? Hvorfor? Du kan ikke være i alle redningstjenestene samtidig, Jumpy. Men jeg er den flinkeste til å sette på bandasjer og plaster. Og branner er jo ingen problem. Og jeg ville jo blitt den besteste politimannen, så... Vel... Jeg tar det til tur og er alle tre! Forsiktig! Takk, Timba. Ups. Jeg skulle ønske Jumpy flyttet kurven sin. Du kan bare legge den her i bilen hos meg. Da er den i hvert fall ute av veien. Takk, Ambus. Wow! Dere har allerede begynt å pynte venneplassen. Vi tenkte vi skulle begynne mens vi fremdeles hadde tid til det. Abba, fant du Morten og Mia? De er rett bak meg, Jumpy. Hæ? Jeg ser ingen. Apa! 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 Så var det meg igjen, Tonje. Hva kan jeg gjøre? Du kan hjelpe oss med å henge opp noen ballonger. Okidoki! Hvorfor legger du ikke fra deg ryggsekken, Apa? Jeg må passe godt på den, Poltus. Den er full av kinaputter til det store fyrverkeriet i kveld. Legg den i bagasjerommet mitt. Den er trygg der. Takk, Poltus. Hallo. Hallo, politi. Tonje, vi må tilbake på jobb. Poltus! Stopp! Kom igjen, Spark. Han har kinaputten i bagasjerommet. Jeg trenger dem til festen i kveld.
Tonje, kan vi stoppe litt? Jeg har apa sin... Beklager, Poltus. Jeg må hente Bobby. Dette er en utrykning. Det er virkelig dumt at vi må rykke ut når det ikke er noen grunn til det. Falske alarmer tar opp alt for mye av tiden vår. Ja, og farlig er det også. Tenk om noen lager en falsk alarm, og noen andre virkelig trenger oss. Og hvordan vet vi om de snakker sant? Poltus! Poltus! Tror du vi kan sitte på? Åh, vi har vandret rundt i hele dag på leting etter apa. Ja vel, hopp inn. Takk, Bobby. Bare denne ene gangen, da. Bra for dere at vi ikke er på utrykning. Poltus! Ja? Poltus! Hva er det som haster sånn? Apa! Du har jo kinaputtene mine i bagasjerommet. Har vi? Det vet jeg ingenting om, Bobby. Jeg prøvde jo å fortelle deg det i sted, Tonje. Denne ryggsekken. Takk, Morten. Vi har lett overalt etter deg. Unnskyld, Mia. Jeg har lett overalt etter denne. Men hvor i all verden er kurven, apa? Sist gang jeg så den, hadde Jump i den. Må vi dra. Ikke legge igjen til jeg skal skyte opp fyrverkeriet. Babu, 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 babu. Jeg er en ambulansebrannsykebil. Babu, babu. Jeg er litt av alle. Jumpy! Konstabel! Hvor er kurven? Nå, den kurven var en enormt stor og tung kurv, så jeg satte den ned. Hvor? Et sted. Jeg snublet i den. Jeg også. Så vi satte den et annet sted. Hvor er den nå? Trygt forvart her i bilen hos meg. Ja! Endelig! Takk! Tusen takk, Gambus! Takk, Gambus! Tusen takk! Wow! Kan ikke jeg få en muffin? Jeg er den sultneste personen i hele vide verden! Vær så god, Jumpy. Vær så god. Det er nok til alle sammen. En hjemmelaget muffins er akkurat det brannfolk trenger før de skal på jobb. Skal dere på jobb nå? Så klart. Vi har ansvaret for sikkerheten rundt fyrverkeriet. En brannmann gir aldri opp. Dere jobber om dagen og om natten? Ja. Jeg har bestemt meg for ikke å bli brannmann allikevel. Jeg vil bli ambulansesjåfør! Vi også jobber mye, Jumpy. Og hvis du tenker på å bli politi-Jumpy, så jobber vi hardt vi også. Jumpy, når du er med i redningstjenesten, så er det alltid plikten fremfor alt annet. Fyrverkeridirektør, sånn som apa. Og jeg skal ha det beste, største og bråkestøtte fyrverkeriet i hele vide verden. Det finnes ikke noe bedre plass å bo enn akkurat her i Vennebyen. Det er det besteste og vakreste sted i hele vide verden. Wow. Det er magisk. God morgen, dere! God morgen, Bobby! God morgen, Bobby! Det vanlige, takk! En kaffe til å ta med skal bli... Hør her. Kan dere hjelpe meg? Det kan vi nok, Bobby. Med hva da? Vi har en utrykningsøvelse i dag for politi, brann og ambulansetjenesten. Takk. Saken er at ingen får tid til å gå ut til lunsj. Det går bra, Bobby. Vi kan levere matpakker. Ja, overlatt det til oss. Vel... Tusen takk. Da er ett problem løst. Alle blir nok kjempefornøyd. Vi ses senere, da. Ha det! Ha det, Bobby! Ha det! Men Mia og jeg kan levere matpakkene med syklene våre! Oi, ja! Kan vi det? Kan vi? Ja, hvorfor ikke? Det kan dere vel?
Anroper alle politi, brann og ambulansebiler. Kan dere høre meg? Ambulansemannskapet her, Bobby. Vi hører deg. Apa her, Bobby. Jeg hører deg. Brannvesenet her, Bobby. Jeg hører deg. Ok. Nødsituasjonen dere skal være med på om en liten stund er ikke på ordentlig. Men dere må late som at det er det. Barney og jeg vil se hvor bra dere samarbeider. Følg med, takk. Greit. Neste stopp er brannstasjonen. På med hjelmen, Mia. Det trengs ikke. Det er ikke så langt. Det er ikke avstand som teller. Du må ha på deg hjelmen. Nei, jeg ser rar ut i den. Hei, Bobby. Vi er klare til start. Takk, Barney. Anroper alle enheter. Anroper alle enheter. Alarmen går. Alarmen går. Vi har en brann i byen. Vent på videre instruksjoner. Ja, kom igjen, Spark. Vi må komme dit først. Du må ha på deg hjelmen, Mia. Nei, det vil jeg ikke. Kom igjen, vi må levere matpakkene. Men Mia! Gi deg, Morten. Jeg sykler forsiktig, sant? Ja vel. Bra jobba der, Elfie. Flott gjort, folkens. Se, Raff. Han ser etter maten sin. Han gjør ikke det. Han holder utkikk etter brann. Hei, Raff. Hallo. Mia, han hører deg ikke. Du må heller følge med hvor du sykler. Ikke mas han. Jeg gjør det. Mia! Raff til Bobby. Raff til Bobby. Mia hadde et uheld på sykkelen. Kan du få Tina til å ta en titt på henne? Bobby her. Det skal vi, Raff. Åh, du hadde flaks. Det er bare et skrubbsår. Men du kunne ha slått hodet, Mia. Hvorfor hadde du ikke på deg hjelmen? Fordi jeg ser rar ut. Ja vel. Tina til apa. Tina til apa. Kan du komme hit så fort som mulig? Du må hjelpe meg. Mia vil ikke bruke sykkelhjelmen sin. Apa her, Tina. Null problem. Slapp av, slapp av. Du kan stole på apa. Hei, hei, der er apa. Legger du merke til noe, Mia, Mia? Han er på spark. Og? Heisan, matpakkefolk. Han er morsom. Ja, visst, det er sant. Men det som er viktig er at han alltid har på seg hjelm når han er på spark. Stemmer ikke det, apa? Jep, alltid. Hør her, Mia. Du må også ha på deg hjelmen din. Men jeg er ikke fin med hjelmen på. Jeg ser rar ut i min, men jeg har den på likevel, for å være trygg. Men jeg synes du ser kul ut med din. Og æresord? Mhm. Ok. Hei, vent litt. Vi gjør en avtale. Avtale? Aha, her er den. Du går med på å bruke hjelm resten av dagen. Etter det er det opp til deg. Så hun bestemmer selv? Jep, men jeg vedder på at hun alltid vil ha den på seg. Hva sier du, Mia? Ja, ok. Greit. Bra for deg. Ses senere, da. Vi ses. Ha det, Tina, og takk.
Ha det. Hva pønsker du på nå, apa? Vent og se. Slapp av, slapp av. Du kan stole på apa. Apa til Ted. Apa til Ted. Det var en god idé, apa. Da gjør jeg det. Ikke glem å si fra til Elfi. Ok, apa. Den er god. Hei, Snorkus. Vi har med oss mat. Det var bra. Hele gjengen er skrubbsultne. Heisan, har dere med matpakken? Ja, vær så god. Strålende. Tusen takk. Kom nå, Mia. Vent litt, dere to. Vi har noe til dere, ikke sant, Tom? Ja. Her har dere. Da er spesialmerket. Dere får de for å være brannvesenet sin budtjeneste. Oi, takk! Hvor skal vi ha dem? På hjelmene, så klart. Jeg har aldri hatt et spesialmerke før. Dere har vel fortjent de. Takk, alle sammen. Ha det! Ha det! Ha det! Elfi til Ted, Elfi til Ted. De er hos dere snart. Takk, Elfi. Vi er helt klare her. Hei, dere. Så fint dere kom. Takk, Morten. Vi har noe til dere. Det er spesialmerker. For at dere er ambulansetjenestens budtjeneste. Hei! Takk, Ted. Tusen takk. Så fine de er. Takk, Tina. Håper det smaker. Ha det. Ted til apa. Ted til apa. De er på vei. Takk, Ted. Vi er klare. Akkurat dere vi ventet på. Takk, Mia. Men vet dere hva? Vi har spesialmerker til dere begge. For at dere er politiets budtjeneste. Oi, supert! Jeg har tre merker på hjelmen min. Kult, takk. Ha det. Ha det bra. Kjør forsiktig. Ha det. Ha det. Så bra, apa. Mia liker hjelmen sin nå. Og det er takket være at du er så smart. Nå kommer du vel aldri til å ta av deg hjelmen? Vel, jeg liker å ta på nå. Den er kul. Men du hadde rett. Jeg burde brukt den uansett. For det er tryggest å ha den på. Slapp av, slapp av. Du kan stole på apa. Apa. Hei, Kimmy. Jeg har dårlig tid. Jeg har et spesialoppdrag denne uka borte på skolen. Jeg skal passe på at barna kommer trygt over veien. Ikke jobb for hardt, apa. Hvorfor ikke? Det er jo det jeg liker best. Vi ses! God morgen, Bobby. Barney? God morgen. Det vanlige takk. Takk. Vel, så denne beste politiaspirantprisen er noe helt nytt. Alle byer kan foreslå noen. Vil du foreslå apa? Jeg har i hvert fall tenkt på det. Hei, apa. Du vet den politiaspirantprisen? Nei, det har jeg aldri hørt om. Men vi hørte nettopp Bobby snakke om den på kaféen. Det er noe nytt. Bobby sa han tenkte å foreslå deg til den. Jaså. Så kult! Jeg får stå på skikkelig hardt sånn at han faktisk gjør det. Sånn, da er du ferdig smurt, Spark. Fra nå av må vi være kjemperaske så Bobby blir imponert. Apa? Kimmy har problemer. Kan du dra bort til henne i Østre gate? Med en gang! Ha det! Oi, han hadde det travelt. Det var jammen rart. Jeg bare gikk under her da det plutselig sa dunk og noe traff meg i hodet. Hva for noe da? Lite, hardt, det gjorde vondt. Det var noe helt sikkert. Du har rett. Det er snålt.
Uansett, jeg blir med deg tilbake til postkontoret og passer på at alt går bra. Takk, men det er ikke nødvendig. Å jo da, kom igjen. Bra jobbet, pappa. Da er vel din vakt over? Jeg har akkurat fått høre at underlige ting foregår i Vennebyen. Åh? Hva da, Bobby? Jeg snakket nettopp med ordføreren, og det er visst mange mennesker som på vei ut av rådhuset i dag har fått noe i hodet. Jaså? Hva da? Vet ikke. Noe hardt og smått, sies det. Jeg drar og etterforsker litt. Men du har jo fri nå. Det går bra. Det kan ha en sammenheng med Kimmy. Hun ble truffet av noe i dag også. Vel, takk, Abba. Hør her. Ta med deg Timba. Timba! Ruff! Kom igjen, Timba. Ingen spor. Og det er ingen her. Det er viktig at jeg løser denne saken, Timba. Det ville nok overbevise Bobby om å foreslå meg for den beste politiaspirantprisen. Apa til Bobby. Apa til Bobby. Hører deg, apa. Vi har undersøkt alt, men vi fant ingenting. Ja vel, apa. Da ses vi her. Over og ut. Timba! Jeg får ikke sove. Bli med, så ser vi borte ved rådhuset en gang til. Det er fortsatt ingen her. Vi gjemmer oss litt, og så ser vi hva som skjer. Ja, her er det bra. Det er snart morgen. Kom igjen, det er på tide å dra hjem. Ski til apa, ski til apa. Er du ferdig på skolen snart? Apa, kom inn, apa. Hvor har han blitt av? Nei! Jeg forsov meg, Timba. Beklager forsinkelsen, Ski. Der er du. Jeg har en jobb til deg. Men hva med skolen? For sent. Skolen er slutt. Nei, så dumt! Ja vel, hvor da? Østre gate igjen, samme som i går. Er på vei! Vi ses! Hei, Kimmy. Har det skjedd igjen? Ja, og hvorfor meg? Det lurer jeg på. Så du hva som traff deg? Nei, det ble borte. Men jeg synes jeg så noe røre seg der oppe. Det er ikke noe der nå. Nei, jeg får fortsette med posten min. Ok, vær forsiktig og si fra hvis det skjer igjen. Hei, apa. Vi så deg ikke i morges. Har Bobby sagt noe om den beste politiaspirantprisen enda? Ikke ennå. Og sånn som jeg holder på, så gjør han vel ikke det. Hva mener du? Hvorfor ikke? Jeg klarte å forsove meg i dag morges. Er det ikke utrolig? Jeg er derfor jeg ikke var her. Du er aldri for sent til noe. Jeg var det i dag. Hvis Bobby får høre det, så vil han aldri foreslå meg til den prisen. Hør her, vi hjelper deg. Vi drar tidlig på skolen, og på veien banker vi på og ser om du er våken. Takk, det hadde vært kjempefint. Hallo, dere. Er det noe i veien? Nei! Dette er krise! Beklager forsinkelsen, Bobby. Apa, vent! Hva er det, Ski? Er han sent ute? Nei, han er 5 minutter før tiden. Takk for at dere forsøkte å vekke meg.
Det er ikke deres skyld at jeg ikke kom tidsnok. Og nå har jeg sviktet Bobby, og jeg har ikke løst saken. Hvilken sak? Folk driver og får ting i hodet. Jeg finner ikke ut hva det er. Hei, Jumpy! Aha! Saken er løst! Det er et nøtteskall! Se, Kimmy! Lite og hardt! Det er disse som har truffet deg i hodet! Nøtteskall? Ekornet kaster dem? Nei, har du sett? Det var Jumpy som oppdaget det! Ja, men bra gjort! Hva med rådhuset, apa? Kan det ha vært ekornet også? Hvis det er det, da har jeg kastet bort tiden min å sjekke der på natta. Fordi ekornet ikke er ute om natta? Nettopp! De sover om natta. Og det burde du også gjøre, apa. Ikke rart at du våkner så sent. Ja, jeg vet det. Jeg har anstrengt meg for hardt for Bobbys skyld for å få den prisen. Ordføreren blir glad for å høre at det er et ekorn. Flott gjort, apa, du har gjort en god jobb. Men jeg forsov meg jo i dag morges. Nei, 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 du var bare ekstra tidlig ute. Hva er det? Hør nå her, jeg foreslår deg for en ny pris. Den er til den beste politiaspiranten. Og det gjør ikke noe om du ikke vinner, ok? Hvorfor ikke? Fordi etter mitt syn er du den beste politiaspiranten jeg noen gang kunne ha fått. Takk, Bobby. Det er uten tvil det som betyr mest for meg.